GoPro 4 Black Edition. Her er en del nye ting på denne GoPro 4-en. Noe som ikke er helt fornøyd med. Den knappen som var Wi-Fi før, den er nå blitt meny. Positivt med dette kameraet er jo det at det er 4K, 25 bilder i sekundet. Andre nye ting som jeg liker på det her, det er jo da at det er ProTune på fotomode. Så når man bruker fotomode og bruker menyknappen på siden, så har man da ProTune. ProTune er rett og slett en liten, noe aller råformat. Du får justere hvitbalanse. Du kan bruke auto, du har GoPro-farger, og så har du flat. GoPro-farger er litt redigert. Flat, da er det helt grått og trist, da må du redigere etterpå. ISO går på foto opp til 800. Helt kurant å kunne justere sånne ting. Andre ting som er her, det er det at når du da er multiplot shot, og så inne på den så har du night timelapse, brøst, du har vanlig timelapse, veldig interessant alle de her innstillingene som er inne i her. Du har også noe som er nytt her, det er vitter som jeg ikke vet hva er for noe, men jeg vet hva funksjonen er, men hvis du setter den på on, så og går tilbake på exit, så hvis jeg nå slår av kameraet, og den står på, så er ett trykk på play, så begynner den å slå seg på automatisk, og den begynner å filme automatisk. Det er en veldig snarveifunksjon, så når du er ute og holder på, så kan man bruke den. Når du da slår av igjen, så lagrer den filmen, og så slår den seg av. Veldig høvlig sagt det der. Der er en meny, altså inne for hvert av de her. Skal vi se, sett opp, der er en. Hvis vi nå slår av den igjen. Så er det jo en annen morsom ting da, så hvis du, kan vi se, der har du Wi-Fi-en, og så har du her, delt video, nå er det bare video, der har du video pluss foto. Det den gjør nå, da går den over til på film, skal vi se, video pluss foto. Nå har jeg stilt inn at når den filmer så tar den et bilde hvert femte sekund. Men 1440-formatet liker jeg ikke, så 1080 er helt kurant. FPS, altså bilder i sekundene, den er interessant. Fordi at den går opp til video. Så går vi inn på exit. Nå er det bare video. Hvis vi går inn på menyen på siden, går ned til, der er 1080, frames per sekund, er 120 bilder i sekundet. Noe som er, du får veldig slow motion bilder med det. Med 25 bilder i sekundet, eller 24 bilder i sekundet, så kan du slå den ned egentlig til 20%. Og det er, da blir det ganske slow motion. Filmer man da på 2,7K, så får man bilder opp til 50 bilder i sekundet. Det er brukbart. På 4K så har vi kun 24 og 25 bilder i sekundet i PAL. I NTC har vi 30. Og det er kun vidvinkel som er på 4K. Går vi inn på 1080, så har vi medium og narrow. Det er ganske stor forskjell. Jeg bruker aldri narrow. Det er veldig, veldig sjelden jeg bruker narrow. I
med hexakopterflyvning og sånne ting, så bruker jeg wide og, eller medium. Batteritida er alt for dårlig på det kameraet. Det skulle ikke vært lov å ha så dårlig batteri. Batteriet ligger under her ligger batteriet. Så det og ikke passer, de batteriene passer ikke mer fra GoPro 3 Plus og hverken GoPro 3 eller GoPro 3 Plus. Litt skuffende. GoPro 4 krever også et minnekort som er stort og raskt. Må i hvert fall ha klasse 10. Det er liksom for at den ikke begynner å hakke og sånne ting. Har du GoPro 3 Plus og den størrelsen på de her kameraene akkurat det samme. Bak er jo store forandringer da. Her er batteriet på GoPro 3, og batteriet som sagt ligger på bunnen på den her. Ekstra batteriet som du kan klipse på her bak, den passer også til GoPro 4. Så lydkvaliteten på de her to kameraene er ganske stor. Så hvis vi setter på begge to, og så filmer vi med den og med den. Og så sitter vi og prater tull og tøys her, så ser vi at GoPro 4 kommer nok til å ha en atskillig mye bedre lyd enn GoPro 3. Det er jo bra. Og så sitter vi og prater tull og tøys her, så ser vi at GoPro 4 kommer nok til å ha en atskillig mye bedre lyd enn GoPro 3. Det er jo bra. Ja. Nå er den stilt inn på 1080 og den er stilt inn på 4K. Med 4K så kan du zoome noe sykt inn. Hvis vi flytter kameraet bort hit, så ser man at kan man zoome inn på bilen med 4K. Det kan man ikke så godt med 1080. Vel å merke hvis du redigerer i 1080. En mye, mye raskere prosessor, jeg har fått en bedre linse, 4K, 120 frames per sekund i 1080. Noe som er meget morsomt å holde på med. Hva mer er det å si egentlig om de her kameraene? Det er vel ikke så mye å si. Her er noen testbilder fra i dag. Er det den 17. november. Vært å flytte litt i bygda Karasjok. GoPro 4. Her er filmet i 1080 og 25 frames. Ser ganske bra ut. Her er jeg hjemme og flyr litt grann, og det her er filmet i 4K. Og når man ser nå da, så begynner den å zoome inn. Og da zoomer jeg egentlig inn fra 100% til over 200%. Og du ser bildet ganske så klart enda. Så det her er meget, meget lovende.